Det siste svaret gjennomsyret en veldig lite kritisk holdning til hvordan også et byråkrati utvikler seg. Men det var ikke poenget. Jeg synes statsråden i sitt innlegg er utrolig historieløs og viser en grunnleggende mistillit til lokal forvaltning, som jeg synes det var grunn til å ta opp. Jeg tror han sa noe sånt som at enhver kommune må ikke kunne få lov til å ødelegge sine verdier. Det var i hvert fall det som kom ut gjennom, eller inn i mine ører, og det vi stort sett snakker om ute i Distrikts-Norge, er jo et kulturlandskap, et bygdesamfunn som er utviklet ut fra en grunnleggende langsiktig tradisjoner med respekt for bærekraftig bruk. Og at en SV-statsråd da kan stå og snakke om lokal forvaltning med den grunnleggende mistillit man her gjør, det illustrerer jo nettopp forskjellen i tenkning mellom Høyre og SV, og det er jeg veldig glad for at vi har så forskjellig tenkning. Så her kommer vi til å få mange debatter fremover. Statsråd Solheim. La oss ikke gå til Distrikts-Norge, men la oss gå til Oslo. Altså, tenk på hvor mange vanvittige utbygginger i Oslo som er blitt stoppet av Riksantikvaren opp gjennom tidene, som på vegne av nasjonale mål altså har satt andre standarder for hva man skal gjøre her i hovedstaden. Og det er jo akkurat det samme. Altså, det Stortingets rolle her er to ting. Det ene er at det trengs en instans som kan se utover det umiddelbare, men se på interessene til kommende generasjoner. Se på helheten. Og det andre er at det trengs en instans som kan se ut over den enkelte kommune, men se på allmennhetens interesser. Også folk fra nabokommuner, også folk fra andre kommuner har en interesse i hva som skjer i den enkelte kommune. Og det er å se denne helheten i nasjonale miljøinteresser, det er Stortingets rolle. Og de åpenbart nå for Høyre forhatte statlige institusjonene av typen Riksantikvaren, eller mange andre, de har altså bidratt til på en serie områder å hindre at veldig stor ødeleggelse av norsk natur og norsk kulturliv har skjedd.